Takk, jeg skal være i en liten oppløsning. Hvis det noen som synes at det blir forferdelig høyt, så er det en sånn ask med noen gule propper til å putte i øra på enden av reolen akkurat ved døra der. Så hvis øreoksen smelter, så bare gå dit og finne seg hørselvern. Så kan vi gjøre det. Takk, takk. Da har vi liksom fått et oppdrag av Håkon, og så spille litt, litt gammel rockehistorie. Det tror jeg vi skal få til.
Ja, vi ska göra en egen låt faktiskt. What's new in town?
Jeg lager flere enn jobbers, ja. Hva er det ene jeg tenkte på? På den tiden så var Jeff Beck, gitarrist i Yardbirds. Heartful also. Ja, jeg må bare ta en sånn kinesisk sang. Etter Durning. Det musikervits. Det ingen som glister. Jeg snart der. Jeg snart der.
rockhistorie, og det er litt av oppdraget her i dag. Og da skal vi gjøre egentlig ur-blues-låta over alle, men vi skal gjøre da mer i den rock-versjonen, kan vi kalle det da. Og det er da Crossroads, The Crossroads Blues. Og da skal vi bare stramme noen strenger her igjen. Jeg driver mye med det. Er du klar, Ari? Jeg er klar. Det er jeg som kan synge i dag. Ja. Det var veldig sur gutta, det hører jeg. Men alle koser seg da. Ja. Det er bra. Er det hatt kake? Det er sikkert. Åja, oh, jeg fikk ingen kake, derfor så fikk jeg sånn. Sånn var det. She
Yeah.
sissy strut. I'm
down on your knees. Get down, get down, get down. Thank you.
Thank you.
feiring.